Aina I det skjul og ville vise deg, men kanskje du har lyst til å se. Det en helt vanlig dag på Rustagård, og Aina, hun tar selvfølgelig bilder sammen med kua Magda. Aina litt skeptisk for disse dyra. Everybody wants cool. Som du helt sikkert har fått med deg, så sykler Aina kjempemye. Når noen av oss kommer hjem, så det ofte dette som møter oss I døra. Aina veldig aktiv I 4H. 4H, det betyr så mye for meg. Det flink klubbrådgiver som vi noen gang har hatt. Det veldig hyggelig. Det lett å forstå hva du mener når du prøver å hjelpe oss. Du det beste som har hendt med klubben vår. Du snill. Gratulerer med dagen!